Denne dag i år 1030 tok Olav Haraldsson, Olav den hellige, sitt endelige oppgjør med det som var vondt i hans egen person, det som var vondt i hans folk. Hans død var det godes seier over det onde. Fremstår ikke fiks ferdig som helgen. Hans unge år var ville, lik tidene han levde i. I ballandistenes akta, en høymiddelaldersk livsskildring, leser vi at han ble kjent med kristendommen i England. Oppdagelsen åpnet hans øyne for noe mer. Han lot seg døpe i Rouen, og ved å la seg rense i det frelsende bad, står det hos ballandistene, ved å la seg rense i det frelsende bad, ble han umiddelbart forvandlet til et nytt menneske. Olav var en iherdig kristen. Hans lovsamling føres i akta som bevis på både gudsfrykt og nestekjærlighet. Men det er ikke vanskelig å gjenkjenne en steil konge i beretningens fromme innpakning. Som gutt sadlet adelsmannen Olav bukken for sin stefar Sigurd Syr. Han var seg sin stand godt bevisst, og hans misjonsstrategi bar nok også preg av at han syntes en tro som var god nok for ham, jammen kunne være det for undersåttene også. En takk fra oss alle til Domkirkens restaureringsverksteder ved direktøren Steinar Bjerkestrand, og alle som har tatt så vel imot oss her i Nidaros domkirke, gitt oss mulighet for å feire messen her.